Da skal vi lage en klassisk norsk dessert som kalles fløterand. Mange vil jo si at fløterand er jo Norges versjon på en panna cotta. Det er ikke helt riktig, for panna cotta betyr jo kokt fløte. Her skal vi ikke koke fløten i det hele tatt. Her skal vi kun ha tre ingredienser. Det er fløte, sukker og gelatinplater. Det vi skal gjøre, vi pisker fløte opp til krem sammen med sukker. Så har vi gelatin som vi har bløtlagt i vann, som vi skal smelte. Og så skal vi tilsette dette i kremen og ha over i former. Veldig enkelt og greit. Vi viser hvordan. Nå er fløten pisket. Det går jo veldig fort. Da tar vi gelatinplater som er bløtt opp. Og de sørger for å klemme all væske ut av. Litt væske kan være igjen, slik at det ikke setter seg fast i panna. Smelter vi dette her i panna. Det går også veldig fort. Og det trenger ikke å ha høy varme, for vi vil ikke at gelatinen skal bli varm, for da går det utover holdet på kremen. Sånn. Da er den blandet, og da skal vi helle det over i en tynn stråle i kremen. Da var faktisk fløteland ferdig. Nå skal vi kun ha det over i former, og så skal det settes på kjøl for å sette seg. Da blir konsistensen som en litt tynn fløte. Han vil jo uansett bli litt tynnere enn han var når du piska fløten for seg, men den vil jo sette seg igjen, gelatinet får den her til å sette seg. Setter vi det kaldt, så på cirka en time så vil jeg tippe at den her har satt seg og kan serveres. Da har vi juksa litt også, selvfølgelig, og laget ferdig to på forhånd, sånn at vi skal slippe å vente på at de skal sette seg. Da er jo ferdig resultatet sånn, og da har du jo en fløterand, og den sitter jo. Det blir jo som en mos omtrent. Konsistensen er fin og fast, men likevel luftig. Så smaker det kjempegodt.